En uke er snart over for norsk oljeproduksjon i Nordsjøen. Men høy aktivitet til tross, fortjenesten av petroleum har ikke vært lavere enn på mange år. Onsdag falt oljeprisen til under $50 fatet, en halvering av fjorårets toppnivå på $115. Forbrukerne kan snart få kjenne på billigere bensinpris og andre ringvirkninger på lengre sikt. De som kjører bil, eller de som alt mulig da, som går på olje og gass og bensin, da har man bruk for det, da er man avhengig av det, så det merker jeg. Og det, ja. Hvis dette vedvarer på sikt, så tror jeg det vil påvirke min private økonomi, både positivt og negativt. For meg, det koster en tapp pengene som du gjør hver dag. Samfunnsøkonom Hilde Bjørnland spår kutt i investeringer hvis prisen holder seg lav. At når oljeprisen nå har falt i så lave nivåer som $50 fatet, og hvis den blir værende der, så vil det merkes også i norsk økonomi kraftig. Ved at man kutter investeringer på sokkelen, som vil påvirke fastlandsøkonomien, investeringene der også. Ja, for i tillegg til å ta penger på oljen, kan også boligpriser, sysselsetting og kronekursen vær på vei ned hvis oljeprisen holder seg lav over tid. Selv om oljeprisen er lavest siden finanskrisen, er det likevel ingen grunn til å krisemaksimere. Nå er det mest det at det produseres for mye olje. Verden er ikke noe krise nå, sånn at lavere oljepris ute i verden vil jo ha en positiv effekt for de som ikke eksporterer, så det motvirker det noe. Men når det er sagt, så er jo nå oljeprisen $50 fatet, og hvis den har tenkt å være det lenge, så vil det kunne ha stor implikasjon for norsk økonomi.